dere som tenker på å studere samfunnsvitenskapelige fag. Vi vet at mange av dere synes det er vanskelig å se hva slags jobb en kan få etter utdanningen. Derfor er det nettopp det vi skal snakke om i dette webinaret. Mitt navn er Erna Synnøve Kjensjord. Jeg jobber ved Fakultet for samfunnsvitenskap ved Universitetet i Agder. Og med meg her i dag har jeg studentene Jacqueline og Christian Fredrik, som skal snakke litt om de studiene de går på. Og vi er her altså under strenge smittevernhensyn, derav pleksiglass. Hvis du følger med live, kan du sende inn spørsmål i kommentarfeltet underveis, så skal vi forsøke å svare underveis. Husk også at du gjerne kan kontakte oss direkte i etterkant, for eksempel ved å gå inn på et studieprogram på våre nettsider og finne kontaktpersonene som ligger der. Vi har også en studentchat-tjeneste med representanter fra nesten alle studieprogrammene våre. Og vi som jobber ved Fakultet for samfunnsvitenskap, vi er opptatt av å synliggjøre så godt vi kan hva slags jobber våre studenter får når de er ferdige, og hvordan de bruker kompetansen de har fått gjennom studiene. Hos oss finner du både profesjonsstudier og studier som ikke gir deg en bestemt yrkestittel når du er ferdig. Og blant profesjonsstudiene finner vi sosionom og lærer, som jo er, hvor det er mer tydelig hva du blir når du er ferdig. Dette er yrker de fleste kjenner fra før, og det er enklere å se for seg hva jobben går ut på. Men hva da med bachelor i sosiologi, bachelor i statsvitenskap, master i global utvikling og samfunnsplanlegging? Her er det ofte vanskeligere å se for seg hva en skal jobbe med etterpå. Og det er større behov for å gi noen eksempler, selv om vi vet at mulighetene er mange. Så vi har altså med oss to studenter som skal si litt om hvordan de har tenkt når de valgte studiet, og hva de tenker om jobbfremtiden. Men aller først skal jeg si litt om hva vi som veileder studenter inn mot arbeidslivet mener er viktig å ha med seg når du skal velge utdanning. Jacqueline, du studerer bachelor i statsvitenskap. Ja, det gjør jeg. Kan du forklare helt kort hva det går ut på? Ja, jeg kan i hvert fall prøve. Før jeg begynte så hadde jeg ganske sånn snevert syn på politikk. Og det jeg liksom lært veldig godt her innen statsvitenskapen er at det handler om så mye mer enn bare kommunevalg og stortingsvalg. Her så opparbeider jeg en kunnskap om organisasjoner og offentlig forvaltning. Og igjen så klarer du å se og forstå helheten og sammenhengen mellom de ulike institusjonene. Så på en måte så ser du og ja, forstår den der prosessen i samfunnet. Ja, så du får forståelse av systemene og hvordan Norge virker i verden, eller hvordan samarbeidet i verden egentlig foregår. Ja, så det er ganske kult, for vi lærer da både lokalt nivå, nasjonalt, men også da internasjonalt. Så derfor jeg synes det er veldig interessant, og hvordan norsk politikk fungerer ute i det internasjonale samfunnet. Akkurat. Så er det sosiologi da, som du studerer, Christian Fredrik. Hvordan forklarer du det til andre? Da pleier jeg å bruke et eksempel, og det er at de fleste de vet jo hva en psykolog er, og hva en psykolog gjør, ikke sant? Den hjelper et individ hvis det har noen problemer inne i hodet sitt. Så da pleier jeg å bruke det som et eksempel at når du har noen problemer med inne i hodet ditt, så går du til en psykolog. Mens en sosiolog da, vi ser på hvorfor er det sånn? Hva som er gærent med samfunnet som gjør at vi trenger psykologer? Hva som skjer rundt menneskene som gjør at så mange må til en psykolog for å få hjelp? Så du får det overordnede perspektivet. Så det er liksom på mange måter viten om det sosiale. Da. Hvordan Jacqueline og meg står her og prater til hele samfunnet, og fra hele samfunnet tilbake til Jacqueline og meg. Så det går fra liksom to mennesker og til store organisasjoner. Da. Så et eksempel fra Berger og Loppmann som er litt interessant, synes jeg, da, det er at de mener at det er et paradoks at vi mennesker kan produsere et samfunn som i ettertid virker som noe større enn et menneskelig produkt. Og eksempelet der, ikke sant, det er når du blir født, så ser du rundt deg, så tenker du der veier, skoler, familie, tenker du da, sånn her må det kanskje ha vært hele tiden. Men det startet bare med at to mennesker gikk sammen og gjorde samfunn. Ja, det var en fin forklaring. Det høres ut som du er fornøyd med eller liker studiet. Stemmer det? Ja, det vil jeg si. Jeg synes det er veldig spennende. Jeg synes det er veldig, veldig spennende. Og det handler litt om at du... Når du i starten så er sosiologi veldig vanskelig å forstå.
liksom, hva handler det om? Men etter hvert når man knekker koden, så blir liksom samfunnet, som kanskje før var litt sånn dosete, ikke sant? Når du dogger på brillene dine, er mye mer klarere. Akkurat. Så du skjønner, det er mye, man skjønner liksom mer hvorfor mennesker gjør som de gjør, da. Mm. Så dette er studiet du egentlig tar med deg litt sånn 24 timer i døgnet, høres det ut som, rundt om i hverdagslivet? Ja, man gjør det. Særlig når man leser nyhetsartikler og sånn, så blir man kanskje alltid, man alltid er den som er mest kritisk. Mm. Spennende. Hva var det som gjorde at du ble interessert i statsvitenskap i utgangspunktet? Da først skulle studere, eller velge studier, så visste jeg jo egentlig akkurat hva jeg skulle bli. Jeg skulle studere rettsvitenskap og bli jurist. Men mot søknadstiden så skjønte jeg at det var ikke akkurat den delen av samfunnet, det juridiske, hvor jeg ville ha kompetansen min i. Og da rett og slett bare begynte jeg å lese litt om ulike ting når det kommer til liksom, samfunnet, for det er alltid det jeg synes har vært interessant. Og da landet jeg egentlig på statsvitenskap og tenkte at dette er noe for meg og noe jeg vil ta med meg videre i arbeidslivet. Ja, og tenker du sånn fortsatt at du liker det du holder på å lese og det du lærer? Ja, det kan være tungt i tider, men det hjelper at jeg fortsatt synes det er interessant og har lyst til egentlig bare dykke enda mer ned. Det er godt å høre. Hva var det som gjorde deg interessert i sosiologi i utgangspunktet? Hva som gjorde at jeg ble interessert i sosiologi? Ja. Nei, det var på en måte kanskje... Det var jeg som fant sosiologien. Det var ikke den som... Det vil jeg si, da. Mm. Men det handlet egentlig om at jeg var, sånn som Jacqueline sier, ekstremt samfunnsengasjert. Ikke sant? Mm. Og diskuterte det mye alltid rundt meg, og var veldig interessert. Da. Så var jeg litt mer interessert i... Jeg var interessert i hvordan vi mennesker fungerer, ikke sant? Mm. Men også liksom... hvordan samfunnet fungerer. Mm. Og da ble det mer naturlig å velge sosiologi da, enn psykologi, som bare handler mer om enkeltindividen. Da. Nettopp. Og samfunnsengasjement er jo et stikkord her. Er det sånn at dere føler det må til for å trives med denne type studier? At du er litt engasjert og har lyst til å være med og påvirke eller virke samfunnet? Mm. Ja, du trenger ikke være engasjert. Du trenger bare være nysgjerrig. Og de trenger ikke gå på bekostning av hverandre. Nei. Ikke sant? Så... Mm. Ja. Det vil jeg egentlig si om jeg er helt enig. Jeg var ikke noe sånn veldig politisk aktiv eller noe sånt. Men jeg skjønte at likevel at jeg var nysgjerrig på samfunnet og prosessene. Mm. Så var det. Dere går jo begge på det som vi har valgt å kalle disiplinstudier. De her begrepene er litt... det er litt forskjellig oppfatning av hvordan man skal bruke det. Men med det vi medlegger i det er at dere... Dere får ikke nødvendigvis en konkret yrkestittel når dere er ferdige, sånn som profesjonsstudier gjør. Hva tenker dere da om jobb når dere vet at dette må dere tenke litt på selv, prøve å finne ut av? Har dere noen klare ønsker for veien videre? Jeg var jo veldig usikker på hvilken vei statsvitenskapen jeg vil ta, men som jeg nevnte litt tidligere, så synes jeg i hvert fall det med det internasjonale og forholdet mellom stater er veldig interessant. Og nå som jeg kom mot slutten av bacheloren, da, så prøver jeg liksom å se litt på jobber, hvilke jobber er det jeg kan søke på, så har jeg bare sett at det er så utrolig mange jobber jeg faktisk kan søke på. Jeg trengs litt som, ja, i alle deler av samfunnet. Blir del offentlig, men igjen også private sektoren. Og da har jeg lagt merke til at jeg må kunne argumentere for hvorfor min kompetanse er relevant i akkurat den jobben. For det vil være veldig mange med ulik bakgrunn, sånn som det er med sosiologi, da, så kanskje vi søker på akkurat samme jobb som meg. Men, like om kloss der. Men jeg må vise hvorfor den statsvitenskapelige og den kompetansen jeg har valgt å fokusere mer på, da, er kan hjelpe dem i den stillingen, da. Mm. Ja, det er veldig riktig, tror jeg, å tenke sånn. Hva tenker du om jobb og veien videre? Når man tar en bachelor i sosiologi, som jeg har gjort tidligere, så blir man veldig god på å tolke enormt mye mengder informasjon på kort tid, ikke sant? Mm. Men i hvert fall jeg. Mm. Man blir god på tekster, altså... Jeg satt meg veldig inn i mange NOU-er. Så man blir kort, og det er jo mye info, ikke sant?
Mm. Rapporter, altså. Rapporter, ikke sant, undersøkelser, forskning generelt. Blir god på å finne ut hva som er viktig, da. Men på master så blir det på en måte enda et hakk, da. Da skal du jo være god, i tillegg bli god på å se hva slags rapporter som er gode og dårlige. Og hvordan du lager de. Mm. Så der har jeg bestemt meg for å ta et grep og bli veldig god i å sette meg ekstra inn i kvantitativ metode, da. Som da typisk sånn forskning man vil få fra SSB, ikke sant? Statistisk sentralbyrå, og så videre. Mm. Så det er liksom ett grep man kan gjøre, da. Og det å være analytisk og tolke tall og tekster, tenker jeg, det er noe man trenger, da. I stadig større grad. I stadig større grad, ja. Mm. Ja, Jacqueline, har du gjort noen grep for å liksom stå sterkere som jobbsøker senere? Altså enten i studiene eller ved siden av studiene? Ja, jeg har valgt å engasjere meg litt sånn på siden av studiene. Sånn at jeg har flere ting å vise til ved siden av studiene. Blant annet det å være studentambassadør for UiA. Ja. Noe jeg trives veldig godt med å liksom presentere UiA for videregående elever. Så bare det å kunne kommunisere mer og formidle informasjon, da. For det er blant annet det vi får veldig mye informasjon gjennom statsvitenskapen. Og igjen så er det viktig det å kunne formidle det videre. Så det føler jeg at jeg får til der. Og som studentambassadør så er du også en sånn chattepartner som seerne her kan ta kontakt med hvis de har spørsmål om studiet. Mm. Ja. Lurt. Hva mener dere er det viktigste dere har lært i studietida? Det er et stort spørsmål, men kan dere trekke fram noe som dere vil legge vekt på, Christian Fredrik? Man blir jo veldig god til å jobbe selvstendig, da. Med, ikke sant, når du er student, da, så er alt opp til deg selv. Du skal levere store oppgaver, du skal produsere noe, og da blir man jo veldig strukturert, man blir helhetlig, man blir liksom kritisk. Så det er jo det er veldig vanskelig å sette fingeren på hva som er akkurat det viktigste, ikke sant? Men det er jo en blanding av mye, da. Mm. Men både en tankegang, rett og slett, som du sier, kritisk tankegang, og måte å jobbe på? Det som jeg tenker er veldig viktig, da, det at gjennom sosiologien, i hvert fall, da, som jeg kan snakke for, at man klarer å skille mellom det som er viktig og det som ikke er viktig, da. Mm. Ikke sant? Og i dagens samfunn, da, og sånn som det har utviklet seg, da, så blir jo sånn kompetanse ekstra viktigere. Mm. I informasjonssammenheng. Ja. Selv om det står noe på forsiden på VG, så betyr jo ikke det at det er det som er sannheten. Det er sant. Hva vil du si til det spørsmålet? mye av det samme. Det å jobbe selvstendig og være kritisk. En ting jeg har i hvert fall lært veldig, på en måte, er jo det å kunne begrunne mine meninger og påstander. Fordi alle kan jo ha mange meninger om forskjellige ting. Men jeg har lært litt mer hvordan jeg skal kunne argumentere for det og virkelig ha grunn for det jeg sier. Mm. Som igjen har gjort at jeg har blitt mye mer tryggere på meg selv. Og de beslutningene jeg tar bare generelt i livet. Fordi jeg vet at det er en grunn bak det, og jeg klarer å stå for det, da. Mm. Jeg har en ting til en egenskap jeg tilegnet med bacheloren, da. Mm. Det var jo det at man har masse informasjon, da, som jeg snakket om i sted. Og så skal man bearbeide det, så skal man finne ut hva som er viktig. Mm. Det kan være en rapport på 200 sider. Så det er sånn man lærer seg, da, som er veldig, veldig nyttig, tenker jeg, da. Ja, så en metode å liksom, ja. Bli drillet i. Mm. Mm. Hva tror dere, hvis dere tenker på fremtiden, hva tror dere blir viktig kompetanse fremover, da? Ja, det er mye det der med at du får informasjon hele tiden. Fra alle kanter, fra nyheter, fra Facebook og alt der. Og det er viktig å være kritisk. Og hvis man kan på en måte gjenfalle en søknad eller i intervju, at du klarer å ha den der kritiske tenkningen, og at du er litt der analyserende, så tror jeg det kan være veldig, veldig positivt, da. Mm. Og det er noe vi begge to får ut av det samfunnsvitenskapelige. Mm. Mm. Så når du skal løse en oppgave i en jobb, så vil du liksom ha en kritisk inngang til det, og tenke godt igjennom hva som skal til for å finne riktig løsning? Ja.
Ja. Mm. Og veldig mye, så jeg tenkte jo på starten at for første år, hvordan skal jeg klare å gå gjennom så mye informasjon? Hvordan skal jeg vite om, hvordan skal jeg være kritisk på rett måte? Men det er virkelig noe du lærer underveis, og blir bare sterkere og sterkere på. Ja. Ja, jeg har et eksempel her da, som jeg tenker er viktig på hva som er, hva man lærer da. Altså, man lærer forskjellen på korrelasjon og kausalitet. Og for å komme med et eksempel da, altså det er en svensk studie for noen år siden som viste at de som er sterke i klypa, det er en korrelasjon med de som er sterke i klypa, og at de lever, og samtidig så lever de lenge. Men det forklarer ikke at det er sterke i klypa som gjør at de lever lenge. Det er en forskjell, ikke sant? Mm. Så man blir jo god på, og sånn som Jacqueline sa da, å se hva som jeg sa i sted også, selv om det virker sånn i avisa da. Det er veldig bestandt overskrifter, så betyr det absolutt ikke at det er sånn. Nei. Så evnen til å se litt under det som blir presentert. Ja, veldig. Stille spørsmål. Det har kommet veldig, jeg husker før jeg begynte å studere sosiologi, så stort jeg kanskje med på mediene. Det betyr ikke at jeg ikke stoler på mediene, men jeg vet at man lærer kanskje hvordan en journalist jobber, og hva som skal til for å produsere, og kunne si at noe er sånn. Fin tanker. Hva mener dere er viktig å si til de som nå vurderer utdanninger sånn som dere har tatt? Har dere noen tips eller noe dere vil si til det? Noe det er lurt å være klar over? For min del er det bare at veien formes virkelig underveis. ja, man kan være, som jeg var sikker på statsvitenskap, men statsvitenskap er jo veldig bredt. Og etter hvert som du går, så, som jeg snakket litt om, så vil du bli mer og mer sikker på hva du synes er interessant innad i statsvitenskapen. Som igjen gjør at du kan bygge videre på det da. Mm. Så man trenger ikke å stresse alt for mye at man ikke vet, ok, nå vet jeg statsvitenskap, men hva med videre? Mm. Det kommer. Ja, så roer litt ned på akkurat at ikke du har alle svarene. Ja. Ja. Hva tenker du om det som er lurt å si til de som liksom vurderer sosiologi? Det er to ting jeg skal si. Og det første, det tenker jeg at hvis man synes samfunnet er veldig spennende, sånn som jeg snakket om, menneske. Og mennesker i samfunnet, hvordan vi former samfunnet, og hvordan samfunnet former oss, så velger man sosiologi. Men man må være klar, selv så tok det meg for et halvt år før jeg klarte å skjønne hva sosiologi var. Så hvis man velger sosiologi, så det tar tid. Man må bare gi det tid. Mm. Og det var som hun, professoren min, sa her, at hun studerte sosiologi i hvert fall ett år før hun skjønte hva sosiologi var. Ikke sant? Ja. Og det andre jeg skal si, som jeg tenker er veldig viktig da, når man studerer, det er at arbeidsgiver vil ofte se på hva du gjør ved siden av studiene, ikke sant? Hvis alle tar en bachelorgrad, alle tar en mastergrad, hva skiller deg ut fra de andre? Jo, da må man jobbe, sånn som Jacqueline snakket om i sted, da, som studentambassadør, gjøre ting ved siden av, da. Det er det som er viktig, i tillegg til studiene. Mm. Ja, da tror jeg det skal være siste ord fra dere. Takk for deres innspill. Jeg håper det var nyttig for dere som hører på også. Nå har dere fått høre litt fra to studenter som studerer henholdsvis statsvitenskap og sosiologi. Men vi har flere studier hos oss. Vi har bachelorprogram i IT og informasjonssystemer, samfunnsplanlegging og kommunikasjon, sosialt arbeid, sosiologi, statsvitenskap og Global Development Studies. For dere som kommer rett fra videregående, så er det jo bachelor som er mest aktuelt. Eller femårig løp, som er hos oss femårig master i barnevern. Hvis du vil vite mer om disse studieprogrammene, kan du gå inn på nettsiden til det aktuelle studieprogrammet og kontakte en student som ligger der, eller en studierådgiver som er kontaktperson for programmet. Da håper vi du har blitt litt klokere, og har fått litt bedre forståelse for sammenhengen mellom samfunnsvitenskapelige studier og muligheter i arbeidslivet. Vi har også laget noen nettsider som viser intervjuer med tidligere studenter om jobben de har i dag og hvordan de bruker det de har lært i studiene. Der vil dere se mer konkrete eksempler på hvilke stillingsbetegnelser de har,
Og hva en titel som rådgiver eller konsulent eller veileder, hva det egentlig handler om. Så gå gjerne inn på uia.no/karriereveier, så finner du flere eksempler og nyttige tips. Så er det to ting jeg ønsker du skal ha med deg før vi avslutter. Kjenn hvor interessen din ligger. Det du er engasjert i og interesserer deg for, har du størst sjanse for å lykkes med. Og som Jacqueline sa tidligere, senk skuldrene litt. Det er lov å skifte litt retning underveis i et studieløp. Alle trenger ikke nødvendigvis ha en fiks ferdig plan fra dag én. Det er faktisk ganske vanlig å ikke ha det. Så med det ønsker vi dere velkommen til oss. Vi håper å se mange av dere her til høsten.